Du masher. Jeg banker deg. Nei! Det her gjelder ikke, ok? Du har juksa på en eller annen måte, jeg bare vet det. Du har hacket spillet eller noe sånt. Dessuten har jeg Doritos-støv på fingrene, jeg klarer ikke å trykke ordentlig på knappene, ok? Dude, best of 5. Kom igjen, vær så snill, best of 5. Halla balla, og velkommen til en helt ny Milky Way-video. Gaming. Om du så er på konsol, PC, mobilen eller bilen din for den saks skyld, så har liksom spill sneket seg inn i hverdagen vår på en eller annen måte. Gaming er I hvert fall noe som har vært og fortsatt er en stor del av livet mitt, så I dag så tenkte jeg å ranke mine topp 10 favorittspill of all time. Og så, bare for å gjøre lista litt mer... Hæ? Hva sier du? Er det noe bak meg? Og ellers så har jeg bare laget en sånn liten regel at jeg kan ikke ha flere spill fra samme serie. Så hvis jeg er Mega Man-fan for eksempel, og jeg har Mega Man 9 på lista, som er den beste, by the way, og så har jeg Mega Man 2 på lista, som er den nest beste, by the way, så kan jeg ikke det, fordi de er fra samme serie. For ikke sant, tenkte jeg om jeg var Call of Duty-fan da, så var alle spillene på lista Call of Duty-spill. Det hadde ikke vært så gøy. Nei, det hadde ikke vært så gøy å høre på. Nei. Men ja, without further ado, let's go! Hva får du hvis du kombinerer en ekstremt gøy game mechanic som bare har endeløse muligheter med minneverdige karakterer og en svær, mystisk verden? Da får du Portal 2. Det originale Portal introduserte oss til Portal Gun, og for dere som ikke vet så er det feteste gaming-itemet som bare finnes. Du kan skyte på en vegg, og så kommer det en portal der, og så kan du skyte på en annen vegg, og så kan du gå inn der, og så kommer du ut på den andre siden. This right here is my favorite thing, ever. In the history of forever. I think about this every day. Men uansett da, Portal 2 det bygde bare opp alt sammen som Portal 1 hadde satt opp. Altså, jeg synes puzzlene er mye bedre. Du går dypere og dypere ned I Aperture Science. Og noe jeg liker veldig godt er at logoen endrer seg på loading screenen når du er dypt nede, fordi da er det på sånn 60-tallet, ikke sant? Så du bare føler sånn, oh shit, nå er jeg langt nede her hvor ingen har vært på kjempelenge da. Og ja, det er så mye rom for teorier da, sånn, hvem Kjell, hvem den du spiller som, hvem GLaDOS? Det en teori på at det mora di sin consciousness som lastet opp I en AI. Hva det her maleriet her for noe? Hvem disse folka? Hvem det Ratman som har skrevet masse kryptiske ting på veggen og sånt? Masse av disse teoriene fortsatt ikke svart på, men kanskje vi finner ut I Portal 3 når det kommer ut? Det spillet trenger ikke noe introduksjon, men hvis du på en eller annen måte har bodd under en stein hele livet ditt, og du aldri har spilt Minecraft, så greia da at du blir spawnet I en randomly generert verden, og så du egentlig bare overlatt til deg selv. Du skal slå på trær, og så lager du deg crafting table, du bygger deg hus, du slår på zombier og creepere, og så kommer du deg videre I spillet. Og du gjør alt I ditt eget tempo, og det opp til deg. Det jo en sånn drage på slutten av spillet, men det bare hvis du har lyst til å ta den, at du gjør det. Time to go to sleep. Good night, gamers. Og så lærer du deg sånn triks etter hvert da, som for eksempel hvis du under vann da, så kan du åpne en dør, så får du luft av det. Det gir ikke noe mening, men det bare sånn spillet funker. Og hvis du dypt nede I mineshaften og du trenger mat, så kan du tømme en bøtte med vann I et lite hull, og så kan du bare fiske I det hullet, så kan du få fisk ut av det. Det gir heller ikke noe mening.
Eller så kan du hoppe opp I en båt, og så kan du bare glide ut for et stup og falle 300 meter, så tar du ikke noe skade. Det liksom sånne små oppdagelser da, du gjør hele tiden, og da føles spillet så fresht. Og det føles ikke ut som spillet sa det til deg heller. Det føles som du oppdaget det. Da føler du deg smart, ikke sant? Dark Souls nådeløst. I en periode der hvor singleplayer-spill stadig ble mer og mer handholdy og skulle hjelpe gamere som deg og meg å komme seg til rulleteksten uten noe problem, så tok FromSoft en sterk utsving. Jeg føler nesten at Dark Souls kan sammenlignes med et arkadespill fra 80-tallet som designet for at du skal dø så mye som mulig. Rundt hvert hjørne, opp hver trapp og I ermet til hver eneste boss så det masse bullshit og urettferdige ting som du bare ikke kan se komme, og den eneste måten å vite om det på, det å lære det på den harde måten. Men du har liksom lyst å fortsette å klare det. Du har lyst til å komme deg videre, fordi det så rewarding. Det at spillet så bullshit og prøver å liksom få deg til å gi opp, da blir det liksom en sånn der reverse psychology. Så det bare sånn, nei, jeg skal klare det, ikke sant? Og så utforsker du denne verden, og så oppdager du at den egentlig veldig bra satt sammen, og det kan du finner en heis som bare plutselig tar deg til et sted du var for 15 timer siden, så føles hele verden så interconnecta, og det helt klart at jeg har tenkt masse på lore, og bossene, alle har liksom backstories og sånn. Det så engaging på en måte da. Ok, du ordentlig stuck, ikke sant? Du har sikkert dødd på den samme bossen 50 ganger, men du gir ikke opp, du reiser deg opp igjen, du lærer deg movesettet til den jævla bossen, du banker skiten ut av han, og du sier «Fuck you, spill! Jeg klarte det, jeg slo deg, jeg kommer videre!» Det Dark Souls. Det digger jeg. Hva får du hvis du blander Dark Souls med Metroidvania og insekter? Da får du Hollow Knight. I dette vakre og stemningsfulle spillet så utforsker du en forfallen verden besatt av alle slags merkelige skapninger som prøver å drepe deg. Gameplayet dritskarpt og kjempesmooth, og det et av de spillene som sånn lett å lære, men det vanskelig å mestre. Du kan se ut som en gud hvis du god I Hollow Knight. Og det trenger du, for bossene I det spillet her blir etter hvert så vanskelig at de faktisk guder også. Og så musikken da. Fy fader. Gameplay, lyddesign og karakterdesign føles ut som de skapt for hverandre liksom. Og så når man tar skade så det sånn det rister I kontrollen og alt blir sånn mørkt og du kjenner bare oh fuck. Og nevnte jeg da at alt I det spillet her tegnet for hånd. Så det ikke så rart at Silksong, som det neste spillet som kommer ut, bare aldri kommer ut fordi det tar tid å tegne ting for hånd. Jeg har I lang tid ikke vært sikker på hva som var favorittselgeren min, men da Tears of the Kingdom kom ut, så var det ikke noe spørsmål for meg lenger. Åja, ok, hva det som gjør old school Zelda-spill så bra da? Eller det fordi det en svær skilpadde I seg? Ok, Ok, greit, jeg tror på deg, chill bro. Ok, uansett. Jo. I en periode der hvor Zelda-spill ble stadig mer og mer lineære og fulgte en formel som serien hadde satt opp, så var Breath of the Wild som en frisk pust. Eller skal jeg si vilt pust? Det lot deg utforske hele Hyrule fra starten av spillet, open world, og så kunne du ta siste boss når du ville, og det var en sterk kontrast til de andre Zelda-spillene på den tida da.
Men det oppfølgeren Tears of the Kingdom gjør, at den tar det første spillet, og så bare legger den til så utrolig kreative og banebrytende game mechanics som bare funker, og så gøy å bruke. Og så legger den til en mye dypere, mer gjennomtenkt og mer interessant story, som bare så bra integrert i gameplayet da. Og så tar den alt og ganger det med 3. Det spillet her kunne like gjerne blitt kalt ADHD-simulator, ok? Fordi over hver eneste åskant og rundt hvert hjørne så det 10 nye ting du kan utforske, eksperimentere med eller angripe. Wow, en hule. Wow, en svær hule. En shrine. Wow, hva det der? Kanskje jeg kan bygge et fly med denne her? Dude, kanskje han spiser bomben hvis jeg kaster den? Wow, en labyrint. En shrine til. En drage! Jeg bare elsker det spillet her, ass. Altså, når det kommer til klassiske collectathons, så tar den hele kaka. Og sidestykket. Du løper altså rundt i fargerike verdener, stappfullt av charm, personlighet og smart level design. Og så samler du på noter, fjær, egg, puslebrikker og de der. Det ser som Phineas og Ferb blandet med Teletubbies eller noe sånt. Du får liksom virkelig lyst til å utforske hvert eneste hjørne av disse verdenene da. Ikke bare fordi det stappfullt av ting du kan samle på som gir en liten som gir dopamin i hjernen din, men også fordi det genuint morsomme og charmfulle karakterer og scenarioer overalt rundt i spillet da. Og dette noe du kommer til å høre ganske mye fremover på den lista her, men musikken, Banjo-Kazooie bare har et så bouncy og catchy soundtrack, og det passer liksom perfekt i gameplay på en måte. Og så endrer musikken seg basert på hvor i banen du så det bare føles så levende da. Så det hvorfor Banjo-Kazooie fortjener plassen på nummer 5. Super Mario, selve Mickey Mouse av gaming, må jo selvfølgelig være med på lista. Og jeg innrømmer at det på grunn av nostalgi at Super Mario Galaxy får plassen her. Det var faktisk det aller første ordentlige spillet jeg spilte da. Hvis du ikke regner med å se på søstera mi spille Movie Star Planet på PC-en liksom. I Mario Galaxy så cruiser du rundt i verdensrommet og utforsker det ved å hoppe rundt fra planet til planet, som har vært sitt eget gravitasjonsfelt, som veldig fett. Og igjen så må jeg selvfølgelig nevne musikken, fordi det fullt orkestrert, og det basically Beethoven av gaming, det her. I det ene øyeblikket så lytter man til en rolig, eksistensiell ballade som reflekterer over universets dystre, tomme uendelighet. Og det andre så slår de på stortromma med et mektig orkester som dratt ut av Star Wars. Noe som skiller den ut fra andre Mario-spill stemninga som man føler mens man spiller det her. Du utforsker liksom disse forskjellige galaksene da, og mens noen av dem lystig og upbeat og vanlig Mario, så det flere av dem som melankolske, dystre og lar deg stoppe opp bare for å betrakte den uendelige stjernehimmelen da, som bare alltid omringer deg i det spillet her. Så Mario Galaxy, det uten tvil en av grunnene til at jeg så opptatt og fascinert av verdensrommet da. Men det kan ha lett jo Milky Way for søren. Cuphead føles ut som det skapt for meg. Nei, sånn bokstavelig talt. Det føles ut som en her med forskere skannet hjernen min, og basert på det skapte spillet som bare ville bringe meg mest glede. For det første så har den sånn 30-talls cartoon-stil, ok? For det andre så det sånn Mega Man kontraaktig gameplay, som jeg veldig glad i. Og igjen, et utrolig bra soundtrack, som jeg bare har hørt på mye mer enn jeg vil innrømme. Og så det bare utrolig morsomt, ok? Det helt utrolig hvor mye kreativitet og fantasi som bare stappet inn i det spillet her, altså. I det ene øyeblikket så kjemper du mot en havfrue med levende slanger i håret. Det andre en insektsmafia, hvor lederen en snegle under hatten på en maursluker. Og så en terningmann, eller bare djevelen selv. Eller når du kjemper mot en rotte i en blikkboks, men så blir han spist av en svær katt som du kjemper mot i stedet. Når du beseirer den, så viser det seg at det bare var en svær maskin som rotta styrte. Eller når du kjemper mot en cowgirl som angriper deg med en støvsuger, men så blir hun sugd opp av en selv og blir omgjort til pølser. Og så min favoritt da, det en fugl i et fuglehus, og så når du beseirer han så kommer du tilbake i båre og kaster opp masse søppel på deg. Og når du beseirer han så tar de der sykepleierfuglene fram salt og pepper og begynner å strø det på han fordi de har tenkt å spise han. Og det bare så... Ja, det morsomt ass.
Spillet bare stappfullt av sånne øyeblikk, og det gjør at du bare har lyst til å komme videre for å se hva den neste crazy bossen kommer til å bli, liksom. For det er også noe, det er et ganske vanskelig spill her, så du kommer til å dø mye. Men de har gjort noe veldig smart, fordi hver gang du dør i Cuphead, så dukker det opp et sånt meter som viser hvor nærme du var å slå bossen. Og det er så genialt, for det motiverer deg til å bare ville prøve en gang til, liksom. Sånn, hæ? Kom jeg så nærme? Dere aner ikke hvor mye dette spillet betyr for meg. Jeg spilte det først da jeg var 12 år gammel, og det har aldri forlatt meg. Earthbound er en klassisk JRPG som handler om Ness, en helt vanlig gutt med helt uvanlige krefter. Sammen med vennene han møter på veien, så har han i oppdrag å redde verden. Men det her er ikke et eventyr du har hørt før. For i Earthbound så kjemper du mot blant annet levende sopper, New Age retro-hippie, zombie, worthless protoplasm, little UFO, Smiling Sphere, abstract art, Dali's clock, clumsy robot, Starman, Starman Super eller Starman Deluxe, shattered man, kiss of death, beautiful UFO, a big pile of puke, psychic psycho, evil eye, carbon dog og diamond dog. And now I'm fighting a tent! Dude! I'm fighting a tent! Whoa, dude. That's it. This game's awesome. Så ja, Earthbound er weird, men det er akkurat derfor jeg elsker det. Men det jeg liker mest med Earthbound er bare det store hjertet det har, da. Skaperen av spillet, Shigesato Itoi, virker bare som denne perfekte miksen mellom en dyp livsfilosof og en leken og tullete onkel som bare har lyst til å få deg til å være glad. 最近もやってるんですとかっていう人に会うたびに、なんか友達になったような気がしてすごく嬉しかった。しくないはずがないわけで、これね、この気持ちを押し殺して今日は Alle karakterene i Earthbound har sine egne personligheter og synspunkter som gjør at de blir minneverdig, charmerende og menneskelig. Så for eksempel da, et stykke inn i spillet så kommer du til en liten hulelandsby som er fylt av masse vesener som kaller seg for Tendaer. Og så skjønner du fort at ingen har lyst til å snakke med deg fordi de er så generte. Og hva gjør du da? Jo, selvfølgelig. Da drar du på biblioteket, og så låner du en bok om hvordan få bedre selvtillit. Og når det blir lest for dem, så er problemet løst. Da var vi på veis ende ved denne lista, og for meg så er det ingen tvil. På toppen så finner vi Mother 3. For meg så er det her mer enn et spill, for det er ikke den samme personen etter du har spilt det. Men før jeg går inn i detaljer, så får jeg nesten forklare den turbulente konteksten som omringer dette spillet her. Så du husker Earthbound? Vel, det er faktisk spill nummer 2 i Mother-serien, som det heter i Japan. Men mens Mother 1 og 2 kom ut i form av Earthbound Beginnings og Earthbound i resten av verden, så har Mother 3 bare forblitt i Japan, og Nintendo har bare pent nekta å gi det ut. Mother 3 はゲームボーイアドバンス、Nintendo Switch Online に Det er mange spekulasjoner på hvorfor Nintendo er så innbitte på å ikke gi det en offisiell lansering, men en god contender er nok de dystre og kontroversielle aspektene som tar plass i dette tilsynelatende barnevennlige spillet. For til forskjell fra Earthbound så er Mother 3 mye mer voksent, vondt og dark. Jeg kommer nå til å spoile det første kapitlet av dette spillet her for å gi dere et inntrykk. Du blir først introdusert til en liten kjernefamilie som består av tvillingene Klaus og Lucas, som senere blir hovedkarakterene i spillet, hunden Boney og foreldrene Flint og Hinawa. Hinawa og ungene er på besøk hos bestefar, der de blant annet leker med noen vennlige dinosaurer kalt Dracos. Flint venter på familien sin hjemme, men historien tar en uventet mørk vending i form av en skogbrann. Han blir bekymret og drar inn for å etterforske, og oppdager blant annet noen merkelige menn i grisemasker som angriper med et urovekkende rekonstruert reinsdyr. Og etter litt om og men så finner han heldigvis barna sine igjen, men Hinawa er fortsatt borte. Og da kommer den dårlige nyheten. Og hvordan tar Flint imot denne nyheten? Vel,
Det er overraskende og vondt å se på hvordan han skader sine nærmeste venner i et raserianfall. Han er overveldet over tapet av kona si og reagerer som et ekte menneske. Og kanskje det er akkurat fordi at dette spillet har et så uskyldig utseende, at scener som dette gjør et så stort inntrykk. Mot slutten av kapitlet så klarer Flint å finne den Dracoen som drepte kona hans. Men det viser seg at også den har blitt gjort eksperimenter på og er nå halvt cyborg. Flint beseirer den etter en brutal kamp, men når han står klar med spydet, klar til å finishe den, så hopper et lite dinosaurbarn fram til mora si. Og Flint klarer jo ikke å gjøre det da, for hadde han drept mora, så hadde han jo gitt det samme tapet til ungen som det han nettopp hadde opplevd selv. Og nå er det på tide å nevne soundtracket. Musikken i Mother 3 er så følelsesladd, intim og dyp at det blir en uatskillelig del av spillopplevelsen. Men det kan også være morsomt, tullete og catchy. For til tross for at dette spillet er tragedie etter tragedie, så har den fortsatt den absurde humoren og charmen til Earthbound. Det er scener og karakterer her som er så in your face morsomt at det får deg til å le høyt. For det er det som er greia da. Det er så stor kontrast mellom hva dette spillet får deg til å føle. Og det er kanskje det som gjør at det føles så ekte da. For er jo ikke livet akkurat sånn? I det ene øyeblikket så dør bestemora di av kreft, og det andre så har du og vennene dine latterkrampe over en dårlig Breaking Bad-meme. Det var altså da mine topp 10 favorittspill. Tusen takk for at du ble her hele videoen gjennom. Det betyr utrolig mye for meg. Jeg skulle gjerne sagt så mye mer om de spillene her, men jeg prøvde å holde det litt kort. Hvis du likte det, så skriv gjerne i kommentarfeltet. Hva er dine favorittspill? Jeg er veldig interessert i å høre det. Og på veien dit, så ikke glem å subscribe, så... Hæ? Hva er det? Vet du hva? Ja, du har helt rett. Jeg brøt min egen regel, fordi det å velge mellom Earthbound og Mother 3, det ville vært som å velge mellom barna mine. Det er bare helt... Det ville vært som å velge mellom deg og Sofia. Jeg kunne ikke gjort det. Jo. Okay. Up. PK fire! PK fire! PK fire! PK thunder! Fuck off! Andreas wins!